Velkommen til en kort presentasjon av noen av 3D-kapasitetene som ligger i ArcGIS-plattformen. Presentasjonen vil se på disse 3D-kapasitetene i et kommunalt perspektiv. I tillegg til å legge et flyfoto eller vektorinformasjon på toppen av en terrengmodell som vist her, så kan man i ArcGIS-plattformen også legge på infrastruktur som bygninger og veier og andre elementer som måtte være interessant. Det som er styrke med en slik virtuell fremstilling av virkeligheten, er at planlagte tiltak kan plasseres, visualiseres i modellen, og konsekvensene kan synliggjøres før tiltaket faktisk blir realisert. I denne virtuelle verdenen kan man da gjøre en rekke analyser, slik som sol-skygge-analyser, siktanalyser, synlighetsanalyser, og finne optimale byggehøyder og likevel bevare markante silhuetter i bybildet, i tillegg til at man kan lage 3D-buffer for å finne eventuelle konflikter. Resultatene fra disse analysene kan enkelt visualiseres og deles på internett via plugin-frie klienter, slik som her hvor man ser på en eksisterende situasjon til høyre og planlagt tiltak til venstre. Man kan også identifisere hvorvidt et tiltak er synlig for andre objekter i modellen, og ikke minst kvantifisere hvor mye tiltaket er synlig. Tilsvarende kan man gjøre for sol-skyggeforhold og se på hvordan det nye tiltaket innvirker på disse forholdene. Da skal vi se på noen eksempler på visualisering av 3D-modeller på internett. Her ser vi et eksempel på en modell fra Arendal vist i en plug-in-fri klient på internett. Brukeren kan her enkelt fokusere på dagens situasjon og det nye tiltaket som er lagt inn i modellen. Her nede så kan vi enkelt bla oss gjennom et predefinert sett med geografiske bokmerker, slik at vi kan se modellen fra ulike perspektiver. Vi kan også fly via disse geografiske bokmerkene. Brukeren kan når som helst ta kontroll over modellen, sånn som jeg gjør nå, og plassere seg der i terrenget som det måtte være interessant. Brukeren kan også enkelt se på sol-skyggeforhold for dette nye tiltaket, sett i sammenheng med eksisterende bebyggelse. Her ser vi eksempel på en annen modell, hvor vi ser på eksisterende situasjon. Og så kan vi dra denne kontrollen bortover, og så ser vi det nye tiltaket spiller inn. Og brukeren kan når som helst endre utkikkspunkt og se dette nye tiltaket, hvordan det spiller inn i omgivelsene. Når vi jobber med terrengmodeller, må vi ikke glemme verdien som ligger i selve modellen. I tillegg til visning kan vi også hente ut parametre som helningsretning og helningsvinkel. Vi kan også overføre denne informasjonen til andre objekter, som for eksempel veier, for å se på veienes bratthet. Vi kan også se på solinnstråling og kvantifisere denne, for å få tall på hvor mye solenergi som treffer ulike områder, og ikke minst bygninger i kommunen. Vi kan også benytte terrengmodellen og se på havnivåendring, og enkelt identifisere konsekvensene av en havnivåøkning. Vi kan enkelt definere siktelinjer og hvilke områder i terrenget som er synlige fra utkikkspunktet. Vi kan hente ut terrengprofiler. Vi kan se hvilke områder som er synlige fra et punkt i en gitt utstrekning. Vi kan gjøre konturering og lage isolinjer. Og vi kan se på hvor en vandreåpel vandrer gjennom terrenget. Til slutt må vi ikke glemme at vi kan lage skyggemodeller, som vist her, som gir en 3D-effekt til et ellers flatt kart i 2D. Vi kan enkelt definere nedbørfelt. Og vi kan enkelt se på flom i urbane strøk og se hvor vannet vil ta veien når ledningsnett og kummer går fulle ved et kraftig regnskyll. Dette kan vi benytte i planleggingsøyemed og for eksempel se konsekvensene av å legge inn tiltak som fartsdumper og andre endringer i terrenget. Vi må ikke glemme at 3D ikke nødvendigvis er bare terreng og bymodeller i 3D. Det kan også være som her, et 3D-kart som viser prosentvis eldre per kommune, hvor kommunene endrer tykkelse og farge ettersom prosentvis antallet øker. Når det kommer til forvaltning av 3D-data, har ArcGIS-plattformen standardstøtte for en rekke 3D-formater. Og vi legger merke til at laserformatet, altså laserdata, er direkte støttet uten noen form for konvertering. Her ser vi innholdet av 4 laserdatascener presentert direkte i ArcGIS-plattformen.
Laserdataene ikke konvertert på noen som helst måte, og kan benyttes direkte til analyser og visualisering. Som dere ser, så det bare å hente frem alle laserdata som ligger og støver ned i skuffen, og bruke investeringen til mer enn å lage høydekoder. I tillegg til formatene som direkte støttet som standard, har vi også verktøy for å håndtere SOSI, BIM, IFC og andre 3D-formater som måtte være interessante gjennom FME-retwiner for konvertering. På toppen av disse dataene har vi verktøy for visualisering, lage temakart, kraftige analyseverktøy og ikke minst enkle verktøy for rask deling av modellene. Vi har også verktøy for å lage tjenester basert på dine data, også OGC-tjenester som Web Coverage Services, VCS. Og vi har en bred portefølje av klienter som dekker ulike behov, alt fra avanserte desktop-klienter til lette og plug-in-frie klienter på internett. Detaljerte FKB-data på SOSI-format en veldig viktig kilde til 3D-informasjon i Norge. Og vi tilbyr verktøy som raskt og automatisk lager bygningskropper ut fra disse dataene. Som vi har sett, ArcGIS-plattformen et komplett system for både forvaltning, visualisering og analyse av 3D-informasjon, og ikke minst enkel deling av 3D-informasjon for å skape engasjement blant politikere og ikke minst publikum.